Halla folkens, navnet er Tommy Boy, og velkommen til Duel Masters Kayudo Showdown. Jeg er litt hekta på Duel Master nå, det skal jeg si. Jeg har akkurat fullført et playthrough av Duel Masters Senpai Legends. Og nå skal jeg da prøve å fullføre Duel Masters Kayudo Showdown. Det spillet her har jeg faktisk aldri spilt, så det her kan bli spennende. Vi ser hvordan det her går, men jeg vet ikke hvem som kom ut først av de spillene. Jeg tror kanskje at dette har kommet først, og så Senpai Legends, og så Shadow of the Code. Jeg er litt usikker, ellers er det kanskje Senpai Legends, og så det her, og så Shadow of the Code. Jeg er litt usikker, men samme av det, det her er i hvert fall det. Jeg tror ikke det er noen andre Duel Master-spill til Game Boy Advance. Nå skal jeg i hvert fall spille Kayudo Showdown, let's go. Her står det Tom allerede, og det er veldig greit, for navnet mitt er jo Tom, så da er den grei. Your brother is leaving on a long journey and it's time to Atlant. Well, this is the time. My bus is leaving in 10 minutes. It's time for me to take off. I know. Don't remind me. I'm going to miss you a lot. Det er broren min, det ligner på faren min fra forrige spillet. I'll only be gone for a few months. And I'll be back in time for the holidays. But I'll be totally bored here without you. Nah, you'll be fine. Easy for you to say. You'll be on some wicked cool archaeological dig. I'll be stuck here. Oh, I almost forgot. Maybe these farewell gifts will cheer you up. First, your own personal pocket gizmo, so we can send messages to each other. Okay. No way, thanks. You know how to use this, right? All you have to do is press start to display your pocket gizmo, then use the control pad to highlight an option and press the A button to select it. You can get your gizmo mail, read G-Box, and browse some giz sites by choosing cool stuff. There's lots more, but I don't have time to describe it right now. I'll send you a gizmo mail soon that tells you all about how to use your pocket gizmo. And before I forget, here's your other present. Your Duel Masters collection? It's yours now. You've worked hard at collecting all these cards, and you've won so many matches with them. And now it's your turn to carry on the tradition. Thanks, bro. You're the best. I heard the new expansion is coming out soon. Here's some store credits from the local card shop so you can update your collection. Also take these 5 shop tournament passes. You will learn how to use them in the shop. Wow, thanks! Oh wow! Have fun on your trip. Expect to be related to a Kayudo master when you return. Bye! What a great guy. I'm really going to miss him. Åh, da er det ikke jeg som styrer. Men det minner meg litt. Gizmo var jo i det der Shadow of the Cold-spillet også. Kanskje det her kom ut før etter Senpai Legends og før Shadow of the Cold. Jeg er litt usikker. I got a new gizmo mail. I should check it out. Ok, da skal vi se om vi klarer å få til det her da. Bakgrunnen vår er så der, ja. Jeg ser det der. Ja, greit. Slutt å lage så jævlig mye lyd. Fuck sake. Hvor er den gizmo-mail-greien da? Hva er det jeg glemte? Her? Der er gizmo-mail. Sam. Sam er broren min, ok. Dear Tom, sad to say goodbye to you today. As I promised, here's a note that explains more about your pocket gizmo. Press start to open it. You'll see 6 buttons and can find out more about these in the manual. That printed thing that came out this cool game. Here's the important stuff. Stats show you how you're doing, how many credits you have, how many shop tournament passes you have, and the prices you've collected. Deck management lets you create new decks. Check the manual. Use this often to try out new ideas and new cards. Cool stuff is where you'll find gizmo mails like this one. G-Box, which contain things like rules, and gist sites where you'll find things like strategy articles. Also, blah blah blah, Duel Master video games. This is also where you can go to play Duel Master video games. Okay. So, Quidditch, blah blah blah.
which is a good idea before a big tournament. Well, that's it, buddy. Enjoy. Your brother, Sam. All right. Så det her, de hadde det her i Shadow of the Cold også. Så det kan være at, som jeg sa, at det her kom ut etter Senpai Legends og før Shadow of the Cold. Det litt usikker. Gesight, det noe som står her, jeg tror. Duelist Weekly Fansite is currently not available. Please check back later. Ok. Skal vi se. Ja, for det var jo der reporteren som... skrev artikler om meg og sånt nå i Shadow of the Cold. Stemmer det. Skal vi se. Linker. Options. Ok. Da var options for noe. Jeg kan jo forstå vi sjekke det. Text speed. Vi tar den på fast, vi. Ja, vi tar den. Nei, vi tar den på den, vi. AI speed. Slow. Battle zone. Active. Musikk. Sound effects. Tror det skal være greit. Wallpaper. Oh, daven. Det var lyst. Forhold til svart her. Neutral. Hvordan ser neutral ut da? Nei, nå tok jeg... Fader, jeg tok B. I stedet for A. Men neutral, altså, er det ingenting som er her da, eller? Det er veldig kjedelig da. Men hva er det som er i? Jeg vet ikke, for jeg liker veldig godt flamme da. Jeg liker lyset. Vet du hva? Vi tar lyset i. Ja, jeg tror vi tar den, ja. Da har vi sjekket options, og linker har jeg for så vidt ikke sjekket, jeg må bare se litt her. Searching for another player. Ah, ja. Du kan linke med andre, og så kan du duellere mot de. I see. Skal vi se på statsa våre da. Hvordan statsmenyen ser ut der, og der ser du creditsa våre. Vi har 63 credits. Vi har mulighet til å... Nei, det er kort det. Vi har 63 av 300 kort. Ja, da må det jeg være etter Senpai Legends, fordi... Senpai Legends hadde 180 kort, og her har det... Altså da 120 flere kort. Jeg har 300 credits. 5 pass til å være med i turneringer. Ja, så kommer vel troféer sånn opp der etter hvert. Ja, det er tøft da. Deck management. Har jeg to forskjellige... Nei, hva er det her for noe? What do you want to do? Manage deck. Set as... Ah ja, ok. Så jeg har to forskjellige dekk her. Skal jeg prøve den... Jeg tror jeg skal prøve den her først, ja. Den her. Da var det den som ble tatt der, ikke sant? Som main dekken. Nei, det var ikke det, vet du. Skal vi se. Set as main deck, sånn. Tror jeg bare... Da tar jeg bare og tester ut en duell på det senere da, i så fall. Skal vi se, der har vi Knight. Hi there, my name is Knight. You're a new face around here. Do you play Duel Masters? Yes, I just got some new cards from my brother. Nice. Mind if I take a look? Not bad. I can't wait to see your collection after you start winning tournaments. How well do you understand the game? Ikke ekspert, men veteran. I know the basic rules. Would you like me to go over the basic rules again? Ah, sicket. Sure. Best way to learn this is playing here. Here, take one of my decks and we can play a practice duel. You can press start anytime you cancel the game. The object of Duel Masters is to buff decks using creatures and spells. Each creature is... Blah, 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 blah. I know. When you face them... I know. The duel starts with a coin flip. Yeah, I know. Yep. Ok, yeah, fine. Ja, tror ikke jeg trenger det her egentlig. La oss bare se hvordan det ser ut da. Coin flip. Ja, det er så å si samme greiene. It's the same thing! Ok, ja, det her trenger jeg ikke. Sånn. Jeg trenger å vise alt her. Sånn. Nope. Her har vi Rekuta. Hala, are you... A Duel Masters fan? Yes, I am. My name is Rekuta. If you can already tell, I'm crazy about Duel Masters. It's one of my hobbies. I've heard of you. You're friends with Shobu, right? Yep. Yeah, buddy. Shobu is an incredibly powerful duelist. I'm okay at dueling, but I mostly enjoy studying. I'm an avid reader of Duel Masters materials, and I am well versed in all the... Creases of the game.
whatever. Putting it in the layman's terms, I can teach you the ropes. If you have any questions, I can always help you. Oh, okay. Thanks, Rakuta. Anytime, my friend. Hey, is that a pocket gizmo? I've got a surprise for you. I will now upload a program in iRobe myself. It's to help you during trades. If you're ever unsure about a trade, push the R button and I'll give you advice about the trade. Nice. Cool. Your pocket gizmo also has space for information about civilizations, cards, decks, rules, and strategies, and all kinds of other cool stuff. Wow, that's awesome. Thanks. No worries. I'm always ready to help a fellow Duel Masters devotee. Whatever. Oh, wait a minute, what? No problem. Let me know if you change your mind. I'm always looking for new cards and get some really nice ones. Trade before I sure enter the shop tournament because I have a feeling you've got what it takes to be sponsored by this shop. Be sponsored. Wow. Good, so I just traded one. Trading yourself. Okay, let's go with 7 half rule. Har du noen bra kort her? Nå ser vi hele kortet. Ja, det er tøft. Den der er ganske bra da. Hvis du har en darkness deck, så er det kortet veldig bra. Ok, da vet vi det. Ja. Her ser vi folk som duellerer, ja. Regner med at de har det inne i et bibliotek, og så har de bare satt opp bord som folk kan duellere. Det er jo en, det er jo ikke en bibliotek, det er jo en sånn cardshop da, så det er jo en kortbutikk rett og slett. Jeg synes at det ikke er noen sånne lenger, eller det er jo en sånne, det tror jeg er i statene, og sikkert i Japan. Duel Masters er jo fortsatt veldig populært i Japan blant annet. Men ja, da tror jeg vi avslutter denne delen, folkens. Første del av Duel Masters Kaido Showdown. Det kommer til å bli moro å se hvordan jeg kommer til å gjøre det i det spillet her også. Vi kommer til å ta et par dueller her for å teste litt ut og få vite litt hvordan jeg skal gjøre det, for da kan vi ta en prøve oss på turneringa i neste del. Hvis dere likte det dere så, og gleder dere til å se mer Duel Masters Kaido Showdown, så definitivt legg igjen en like på denne videoen her. Det setter jeg veldig pris på, og det hjelper kanalen utrolig mye. Gjerne også abonner hvis dere har lyst til å se mer av meg, for på den måten kan jeg se dere i neste video/livestream. Ha det bra, folkens.